Per-Erik Moen, vi tar en 3 poeng på bortebanen mot Birkebeineren. Ja, vi er nå på 6. plass på tabellen. Er du sånn passe greit bli, eller? Ja, nå synes dere var marginer med i en jevn kamp, og nå har det vært marginer imot i 3 kamper, så den hadde med fokus på at nå skulle vi jobbe de marginene inn, og det gjør vi til gangs i dag, altså. Så etter å ha hatt en litt tøff første omgang, der vi blir spilt lava og likevel skaper sjanser, så synes dere mye mer trøkk i gutta på overgang, og offrer med oss mer i duel og i boksen i andre omgang, og tør å spille litt fotball, selv om det er marginalt i dag igjen. Hva sier du i pausa? Jeg justerer litt på defensiven, sånn at jeg håper vi skal få litt flere brudd, og så gjør vi noen endringer utover i første omgang med å legge på Sundset, som da er heldig og skårer. Og vi legger også 2 spisser på topp og kjører ei flanke, og da er den ene flanken som innehåver spiss og skårer, så det er godt å se. Og så bommet Willi på en alene med keeper eller på åpen mål, og så skårer han da i frustrasjon etterpå. Så. Men vi justerer litt defensivt, og så vil vi gjerne gå mer på dom når de er feilvent, og det får vi til litt bedre enn vi gjorde i første omgang, der det kommer keeper som avklarer, og ikke midtbanespillere som styrer spillet så mye. Gratulerer med 3 poeng. Takk, det var godt.